3-2-seier over Fredrikstad i årets første treningskamp, Jostein Ekeland, med to skåringer. Så det var en ålreit start på godsekarrieren. Ja, fin start og fin kamp, og fint å få 60 minutter i beina. Så det var godt å komme i gang. Fikk kriga inn den første, men den andre, det var en liten perle. Ja, fikk en fin ball fra Herman der, og fikk dette touchen i banen og smelta ned i nærmeste. Så jeg har ikke sett den på video enda, men jeg gleder meg til å se den igjen. Det gjør jeg også, for det var en veldig fin start på sesongen, både for din del og for lagets del, med en seier. Det hjelper litt. Ja, så fikk vi øvd på mye av det vi har jobbet med på treninger i de siste ukene. Så jeg synes det er mye bra, og så er det jo selvfølgelig ting å rette på, men det er en god start til å være sent i januar. Hvordan var det å komme ut på det her og få opp seg skifterøtta for første gang og spille match igjen? Jo, veldig godt. Jeg har blitt tatt sinnssykt godt imot av alle, både administrasjonen og spillere. Altså, jeg har elsket klubben fra første sekund og håper bare at det fortsetter i fremtiden. Og matchen, som du sa, fikk trent litt på litt ting som vi har trent på trening tidligere. Hvordan synes du det gikk sånn sett? Jo, jeg synes vi løste mange spillere av faser av spill bra. Spesielt det høye presset. Fikk vi mye gunstige brudd på det. Mitt mål og siste mål kommer vel av et brudd høyt opp i banen. Og så har vi litt å gå på i det oppbyggende spillet og frispilling og litt sånn. Men sånn generelt så synes jeg det var veldig bra med så kort tid med laget.